Siste runde! Rallycross-svinget. Ja. Nå er det noe som kommer. Nå har
très bien. Le bonbon. Restaurant som går ut på fiskerøkken, og vi skal ta imot Lars Jostein Lund allerede. Ja, da skal vi! Og Lars Jostein Lund, han vinner. Ja, selveste vinneren er altså Lars Jostein Lund! Ja, det også bare å fortsette å klappe for bobleføreren på plass nummer to! Og inn på en tredje da, Lundgård og Hoffmann. Hahaha, dette her er helt nydelig! Birgras All Boys, velkommen inn hos Leif Erik Haga på en fin fjerde plassering! Ja. Ja, Frida Hoffmann er i kjapt av plassen med folkevogna. For en start! Ja, kjempe start! Maria Gunnarsson, ja, legger seg inn på en andre, er det Karin Råen som regjer? Ja, det tror jeg at jeg kunne se også. Ja, og Marte på yttersida. Det er Vila som avslutter feltet. Er Frida Hoffmann fortsatt i tempo opp til passering, og vi nå har fire runder igjen å kjøre. Maria Gunnarsson på en andre plassering, Karin Råen. Og en trea! Ja, det er Gunnerud og Brenda Vila. Frida Hofto, og så skal dette stille seg da. Og Frida greier å komme seg ut igjen på en andre fra hovedsporet. Og det er egentlig ikke gært, Frida Hofto! Nei! Kjappe her.
Ja, vi får bare dusse på. Ja, det jo en deilig temperatur for å få kjøla seg litt på med sånne sprudlevann. Ja, ordentlig sånn sukkerlaka som setter seg. Og den svir nesten ikke i øya heller. Det er så fint å være vittne til de gangene man tar og trer ut ned i ryggen i kjøldress. Ja, det veldig behagelig. Og jeg kjenner det som selv at det er en baka. Ja, men det bra. Vi klapper for damene og deres oppvisning her. Vi tar en ekstra applausrunde for damene, sa finalen, kjære dere. Veldig, veldig flott. Ja, og dette blir bra. Nå er vi gjør det. Her blir det dagen på Johannesen. Med hver sine mobler i tiden. Hvorfor da? Vi ser hvor den kameraden kommer opp dette her. Skal vi ha en annen film? Vi har bokser på tredje og to ganger avgå bort her. Det er en direkte ned i rumpa. Skal vi se hvordan dette står til av Johannesen når du kommer opp igjen med Brønnhagen på slep. Nå også Joakim Tofru på en treplass. Så har vi Hagagutta. Ja, bak til helte. Åpne på en fjerde, Iver Horn. Ja, da skal vi se da, Mr. Johannesen. Ja, og så er det med en Stig Haga som greier å blande seg inn. Vi har en trio som kommer her bak. Og så begynner det å gå tungt for Johannesen. Hva er det som skjer? Nei, nei, skal ikke det her.
klemming, det er gode håndtrykk, det er god stemning på Gullgrensøya. Og ikke noe problem at vi fører det videre til andreplassen, som er familiær med treaplassen. Og det er vakkert, det er tøft, det er stødig Volvo-kjørt. Mister Åtne Haga! Selveste vinneren, høyeste hold på pallen nå i 2019 i Modenå Sigdals regi. Det er bare å begynne å juble for vobleføreren, Per Nymoen Brennhagen! Ja, veldig, veldig bra av alle sammen. Ja, ikke brått! Og spredt av champagne. Ja. Vi ser det helt herfra at det er tettrett stemning oppå der. Godt å få kjøla seg ned litt, og det gir seg ikke. De gir seg bare ikke. Oi, oi, oi. Nei, det slipper ikke. Ja. Ja. Kjempestart på Henning Klei. Så får du vel... Ja, gjør det. Bremse tidligere enn denne gangen du står langt vei. Så det er vel for å få dømt god kontroll gjennom ja, Dissas sving. Hvor er det grå svingen? Det blir dumt, altså. Det virker lignende nå. Jeg kjenner det lukter krutt helt dritt omtrent. Ja, det får jo være noe vind. Men jeg tror det var stille. Dette her går unna. Ja, det går veldig bra. Ok, kom deg. På den runda her. Nei, ikke helt av hvordan det skal være. Så langt jeg kommer til å spille på tre avledninger. Jeg tror hvordan det er, skal være. Her blir jeg i hvert fall rett frem. Gjennom finale, begge to ned i dumpa. Ja, åtte rundepassering. Tre runder igjen for de to her. Stål Valbjerg og Anvending Klei. Henger veldig godt på herre Klei. Røddig og stødig på begge to. Blitt rutinert på korktrekkeren, Klei. Ja, sånn
champagnebrukker på Novo Øst. Vi gratulerer så mye til begge to. Bruk stoler! Nå gjelder det! Å, en kjempestart av Hofto, og en kjempestart av Reistad! Hofton, hører du deg med deg på, tror du?
Vi savner det på publikumsøya. Det er om det øyeblikket vi skal prøve. Jeg synes vi allikevel kan klappe for Mr. Hofton på en tredjeplass. Klubbløpet VM 2019 på Modum og Sigurdal. Ja, Håkon Hofton! På en andre plass, avslutningsvis også med deilige donuts i sin blå Volvo 240, Mr. Trond Tveiten! Jeg må jo bare høre på jubelbrølet til folk, for det tror jeg nå fortsetter når vi skal til den heftige MK2-eren og den heftige innehaveren av tittelen Klubbmester 2019, Amund Lund Reistad! Ja, dette har vært en bra dag, Ole Thomas. Veldig bra dag. Ja, Trond, nå er det bare å få titte av den flaska ned i kjøredressen. Ja, ja, ja. Ja. I'm cool. Vi gratulerer så mye til alle finalister. Ja, fabelaktig dag. Gratulerer så endelig mye. Husk på litt søppelrydding, patteflasker i hvite pappesker, så vi får gitt dem til noen som sender skikkelig pris.